Kjetil, hva var det du sa det der? Hva er larvokrati? Hva er det for? Larve? Larve, ja. Larvokrati er en... har du ikke hørt om det? Nei, har ikke hørt om det. Larvokrati er en statsform som regjeres av enkle kryp, larver, insekter, kravledyr, byråsjefer, amøber. Altså, larvokrati er et alternativ til demokratiet, og det er det som gjelder i larvokratiet, det er... rapportering, sånn at da Peder som er lege, ja, da larvene mistenker at han ikke gjør jobben sin bra nok, da må han skrive rapporter og skjema fylle, og når han begynner å gjøre det jobben sin, da trives larvene. Og da blir de, for da får de masse papir av det de lever av larvene, så spiser de, så blir de feite og mange, og så også yngre dem som kan nesten høre lyden. Da kan du se det for deg, at det er i buken på det døde demokratiet, så vrimler av små larver, som som en sånn reinstyrkadaver i sommersola, fluelarver. Det er larvokratiet. Det må vi slåss mot. Det er en viktig og verdig kamp.